hva jeg skal bruke det til, men jeg synes faktisk det gjorde seg veldig bra på enden her. God morgen! Sitter hos Pia og spiser frokost. Har lagd eggerøy til Pia. Hvordan smakte det, Pia? Godt. Jeg var godt. Uvant om å tygge så mye. Ja. Og jeg har også lagd meg eggerøy til meg selv, men jeg har lagd den litt annerledes. Til Pia så lagde jeg eggerøy med bare egg og pepper, og til meg så har jeg hatt i litt grann melk og en god neve med spinat også. Hallo! Jeg er nå på... Jeg er på vei hjem fra Pia. I dag så har vi gått og ventet på at vloggen skulle være ferdig med å laste opp, for det tok jo nesten 12 timer. Og nå skal jeg hjem og få lastet opp hovedvideoen. Og så skal jeg få begynt litt på maten vi skal ha i dag, som jeg tror blir veldig, veldig godt. Jeg har sittet hos Pia nå, så har jeg sittet og skrevet på et blogginnlegg. Fordi, som vi har snakket om før, så har vi jo tenkt til å relansere vloggen på en annen bloggplattform. Veldig, veldig snart. Men på grunn av det så har vi veldig lyst til at vi skal ha noen, blogginnlegg ferdig. Pluss at siden vi flytter bloggen, så må vi jo, vi kan ikke regne med at det bare er folk som har lest bloggen vår før som kommer til å lese den på en måte. Vi håper selvfølgelig at noen vil lese den. Fordi vi har blant annet tenkt å bli flinkere til det å legge ut blogginnlegg angående mat på mandag-videoene. Ikke nødvendigvis ta oss og legge ut videoene sånn som vi gjorde på den gamle bloggen. Men skrive blogginnlegg til mat på mandag-videoene, sånn at det kommer i skriftlig form også. Hvis noen er interessert i å ha oppskriften, for eksempel, så kan vi skrive det og sånn. Så vi holder på å skrive det, for nå, vi har jo lagt ut noen mat på mandag-videoer i år hittil, så der, vi kommer til å skrive de blogginnlegga. Det kommer ikke til å være alle mat på mandag-videoene ever, det kommer liksom til å være de vi har lagt ut hittil i år da. Fram til vi på en måte lanserer bloggen. Så, og den, for å si det sånn da, den nye bloggen nå blir mye bedre sånn, i forhold til det å legge inn bilder og sånn. Det er mye mer forskjellige måter å legge inn bilder på, sånn som på WordPressen. Det kan bare være at jeg og Pia ikke funnet ut hvordan vi gjør det, men på WordPressen så var det liksom, ja, du kunne legge ett bilde der, og så skrev du over og under og sånn, og så bla bla. Mens på den nye her så har vi liksom, du kan liksom legge fire bilder ved siden av hverandre, noen kan være store, noen kan være små, du kan legge inn et bilde og så skrive ved siden av. Det var liksom veldig bra sånn oppsett da. Og det, altså for det gjør man jo, da kan man være litt kreativ med det også da, ikke bare liksom plotte inn bilder sånn under hverandre. Køkjøring er veldig annerledes i manuell bil enn automat, for å si det sånn. Og jeg glemmer innimellom at jeg kjører gir, sånn at jeg oppfører meg som om jeg kjører automat, og da blir det liksom sånn. Men, jeg lov. Klokka er 3:05, og jeg tenkte jeg skulle prøve, eller så Petter er hjemme sånn 4:15 eller noe sånt i dag. Jeg tror ikke jeg får lagd middag til han kommer hjem i dag, fordi at jeg vent, eller vi skal ha karbonadedeig til middagen i dag, og den har ikke jeg tatt opp enda. Vi har en sånn tinefunksjon på ommen, så jeg kan legge den inn der, så jeg tenkte jeg skulle sende melding til Petter og høre om han, altså uansett om middagen ikke er ferdig akkurat når han kommer hjem, så er ikke det krise. Altså, det er ikke 50-tallet her, liksom. Gøy. Men det, jeg kan jo prøve, da. Fordi det hender jo at han blir
eller det hender jo at han er sulten når han kommer hjem fra jobb, og da er det jo hyggelig å kunne være der med middag. Så vi får se hva det blir til. Han hadde heller ikke lagt merke til at jeg hadde laget matpakke til som han skulle ha med på jobb i dag, så da får han bare den i morgen i stedet. Så da har jeg ikke noen matpakke jeg skal lage i dag. Så sånn skjer. Og så må jeg også få ført opp på denne lista mi at jeg har fått solgt mer et stash. Jeg har diskutert med Pia fordi at jeg selv solgte jo noen sånne på en måte pakker med klær, ikke sant? Altså det var 4 pysjer samlet, og så var det 11 tights og bukser samlet. Og så sa jeg liksom til Pia, betyr det liksom at jeg har solgt 16 ting, eller betyr det at jeg har solgt 2 ting til? Og vi var liksom, egentlig da, så var vi enige om at jeg har jo tross alt da solgt 16 ting, men jeg tror jeg kommer til å skrive det opp som 2. Jeg hadde jo kommet mye lenger på den selge 100 ting lista mi hvis jeg hadde skrevet dem opp individuelt, men på en måte så føler jeg at det er litt juks av en av merkelig grunn, men jeg får se. Men jeg skriver opp hysjesamla og tightsersamla, så tar jeg det sånn denne gangen. I dag så fikk jeg snakket med sykehuset, eller jeg fikk snakket med kirurgen som jeg har vært på konsultasjoner hos, men det er ikke han som har operert meg, men han ringte meg i dag for å snakke litt om alt dette oppkastet og formen min den siste uka, når jeg har vært så dårlig form. Og tydeligvis så er det ganske vanlig, fordi det har vært mange tilfeller av at det skjer, fordi man blir veldig lei det å bare drikke flytende mat, så det er måten kroppen reagerer på. Kroppen reagerer med å da tydeligvis kan reagere med, heter det. Med at man blir mye kvalm og kaster opp og sånne ting. Så han var ikke veldig bekymret. Han sa at jeg skulle ringe en gang til hvis det fortsetter. Jeg er fortsatt litt sånn uggen innimellom, men ikke på samme måte som jeg har vært tidligere, men jeg må nok gi også kroppen min litt tid til å vende seg til den forandringen som nå har skjedd når jeg har gått over til å spise litt annen type mat, most mat. Favoritten hittil er avokado med litt pizza bakeren krydder på. Det er godt. Men nå har jeg i hvert fall fått snakket med sykehuset, og hvis ikke kirurgen er bekymret, så gidder ikke jeg å bekymre meg heller, og så må jeg bare gi meg selv litt tid på å komme meg. Her ser dere permen jeg bruker. Det står Believe in your dreams, den er fra Nille. Tjoho. Og så har jeg sånne delere, og første her så står det organisering. Så har jeg mange som ikke det står noe på enda. Jeg har ikke funnet ut hva jeg skal ha bak dem. Så hvis jeg går inn på den organiseringsgreia, så ligger det selge 100 på ett år. Og da kan jeg krysse for tightsen. Og jeg kan krysse for pysjen. Eller pysjene. Og så er det da bak her. Så skal du skrive opp, skal vi se. Tights. Pysjer. Sånn. Lista begynner å bli ganske lang. Da skal jeg begynne på middagen. Jeg har også ryddet gangen i dag. Jeg har vært rekt mye mer til hjemme. Bare satt sko inn i benken og sånn. Vet ikke hvorfor jeg lukket opp den døra. Men ja, satt sko inn i benken. Og sånn at det ikke står mye sko utenfor. Og gjort det klart. Lukket opp en bag med en hånd er ikke mye lett, ass. Sånn. Jeg måtte ha frem den. Jeg hadde med Tobias først. For først så hadde jeg med Tobias fordi at jeg skulle lage noe fra han i går til meg og mamma. Men så filmet jeg også favorittvideoen min i går. Og prøv å vite hva som dukker opp der. Kanskje ikke så veldig overraskende. Her er middagen i dag. Pita med spicy kjøttdeig og rømmedressing. Ser jo veldig godt ut da. Så da skal vi lage rømmedressinga først, tilvis. Mm.
her så bare steker kjøttdeigen, jeg tror. I oppskriften så sto det egentlig at du skulle kjøpe et sånt kjøttdeigkrydder, eller det var ikke et kjøttdeigkrydder kanskje, men det var spesielt krydder på Rema. Men vi hadde så mye sånne kryddermikser til taco og kjøtt og sånn, så jeg, i stedet for å kjøpe det, så bare bruker jeg en av de her som vi hadde fra før. Så jeg skal bruke den her som vi har kjøpt i Sverige, og så får det gå. Guro kjøpte et skap av sjefen sin som hun har gitt til meg, som er et... Ok, jeg trodde det var sånn vi åpnet det, og sånn er det vi åpnet det. Sånn er det. Skap med to hyller i. Vi har satt det her foreløpig. Jeg har ikke helt bestemt meg for hva jeg skal bruke det til, men jeg synes faktisk det gjorde seg veldig bra på enden her. Jeg har sett på litt Bones i dag, som ligger på Viaplay. Jeg ser ikke på alle episodene, men jeg ser på de episodene som jeg husker at jeg liksom liker veldig godt. Men Guro skap tidlig i morgen, så jeg, eller så sendte meg en melding og lurte på om vi kunne avslutte. Så jeg sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så snakkes vi. En ny dag er over. Vi har fått rydda her. Jeg har også sittet... Ser du det? Jeg har sittet sånn, mens jeg har sittet og lest et eller annet, så nå ser det som om jeg har fått meg midt på tyga. Men vi har ryddet her, så nå er huset klart til at de kommer og vasker i morgen. Vi har sett på noen episoder av Criminal Minds, og middagen i dag var veldig, veldig god. Det ble jo litt, det blir litt sånn, hva skal jeg kalle det, taco-aktig alt oppsett, bare at du har pitabrød da. Men det smakte veldig godt. Så, yay. I morgen så skal vi ha sånne pita-pizza, men vi har bare ett pita-brød igjen. Så jeg tenkte jeg skulle lage noen på sånne tortilla-lefser også. Og da skal vi egentlig ha på aubergine. Jeg liker jo ikke aubergine. Men vi får prøve. Liker jeg ikke, så peller jeg da. Men jeg har jo ikke smakt det på pizza før, så jeg vet, kan jo ikke si med 100% sikkerhet at jeg ikke liker det. Så... Vi prøver, men nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen.